Hei! Nå skal vi jobbe videre med formlighet. Vi har allerede sett på formlighet med tanke på vinkler. Og da lærte vi at for at to figurer skal være formlike, så må samsvarende vinkler i de to figurene være like store. Og nå skal vi se på hvordan vi kan bruke lengdene i formlike figurer til å gjøre ulike beregninger. Og målet med den leksjonen her, det er å lære å bruke formlighet til beregninger og praktisk arbeid. Vi har allerede sett på at vinklene har betydning for om to figurer er formlike eller ikke. Men i formlike figurer og trekanter, som det er nevnt her, da, så er forholdet mellom sidene alltid det samme. Jeg skal vise dere en figur her, som viser to formlike trekanter. Og man kan kanskje få med hvem som har tegnet trekanten av. Sånn. Her har vi to trekanter, en trekant ABC og en trekant DEF, som er formlike. Og det kan vi si, fordi at vi ser at to og to vinkler er like store. Sånn som den vinkelen her, og den, og den, og den. Og de to øverste vinklene er også like store. Hvis vi begynner å se på forholdet mellom sidene her, så vil vi oppdage at forholdet mellom de tilsvarende sidene er det samme hele veien. Og det kan vi finne ved å ta den ene siden og dele på den andre. Så hvis vi for eksempel tar 6,4 og deler det på 7,1. Det må jo være de to tilsvarende sidene her. Nei, det må det ikke være. 6,4 delt på 9 tror jeg vi må ta. Er dere ikke enige i det? Det er den og den siden her som er de tilsvarende sidene. Og da får vi 0,7 cirka som forholdstall. Nå kan vi prøve de andre, 5,1 på denne siden her, og da må 7,1 være den tilsvarende siden på andre siden. 5,1 delt på 7,1. Ja, det er ca. 0,7 det også. Så kan vi se på de to siste. Det blir 3 delt på 4,2. Og det var også ca. 0,7. Vi ser at forholdet er ikke helt det samme, men det er fordi at vi har avrundinger her. Det er ikke helt nøyaktige mål som er brukt. Nå skal vi se på hvordan vi kan bruke disse her forholdene mellom sidene i et par eksempler. Først så skal vi se på et eksempel med to trekanter her, som er formlike. To av lengdene er kjent, den og den, og oppgaven vår er å regne ut den siden her. Tre er kjent, jeg glemte den her. Ja, hvordan kan vi gjøre det? Jo, da kan vi bruke det vi nettopp har sett nå, at forholdet mellom to og to tilsvarende sider er det samme hele veien. Det betyr at vi kan sette opp et regnestykke som ser ut som det her. Det er den første måten vi kan regne dette her på. Det finnes flere måter å regne det på som jeg skal vise dere etterpå. Vi kan lage oss et regnestykke hvor vi tar to tilsvarende sider og deler på hverandre, sånn som vi gjorde i sted. Her er AC og DF tilsvarende sider. Og når vi setter opp et sånt regnestykke som det her, så er det veldig lurt å ta den siden som vi blir spurt om å finne lengden på øverst til venstre i regnestykket vårt. På andre siden her så har vi to andre tilsvarende sider. Det er AB og DE. Og de to tilsvarende sidene må vi kjenne lengden på. Så alle sidene som vi skal bruke i regnestykket vårt, bortsett fra den øverste her, må vi kjenne lengdene på. Så setter vi inn lengdene i
I uttrykket vårt. Så DF, det var 2,2. AB var 4,5. Og DE var 3. Da har vi de tallene vi trenger for å regne ut. Dere er kjent med ligninger fra før. Og dere kjenner kanskje igjen at nå har vi en ligning. Vi kan tenke oss at den AC her, det det samme som X. For å løse en ligning med brøk, så må vi få bort telleren. Og det kan vi gjøre ved å gange med telleren på begge sider. Da kan vi stryke de to her, telleren her, så ganger vi med 2,2 her. Da får vi et regnestykke som ser ut som det her. AC, så flytter vi 2,2 over på den andre siden, sånn at det står 4,5 delt på 3 ganger 2,2. Når vi regner ut det, så får vi 3,3. Det vil si at den ukjente siden AC er 3,3 lang. Det var den ene måten å gjøre det på. Men vi kan også gjøre det på en annen måte, som jeg skal vise her. Vi kan bruke forholdstallet, sånn som vi så på innledningsvis. Da kan vi bruke forholdstallet mellom den trekanten som inneholder den ukjente siden, og trekanten som inneholder de kjente sidene. Da har vi gjort her, har vi tatt AB delt på DE. Det er to sider som vi kjenner lengden på. Og da finner vi forholdstallet 1,5. Da er det viktig å huske på at vi må ta øverst her oppe, må vi bruke en side fra trekanten som inneholder den ukjente lengden. Da kan vi regne ut AC. AC må da være 1,5 ganger lenger enn DF. Så da ganger vi 1,5 med DF som var 2,2. Og ser at da får vi også 3,3 til svar. Det var det første eksempelet. Formlighet kan vi også bruke i mye praktisk arbeid. Jeg skal vise et eksempel her med å finne høyden på et tre uten å hogge det. Hvis vi har et tre i skogen som vi ønsker å finne lengden på, så kan vi bruke formlighet. Da bruker vi skyggen som treet kaster fra sollyset eller fra sola. Så kan vi sette en pinne i bakken litt bortafor. Så måler vi lengden på skyggen som pinnen kaster, og som treet kaster, som dere ser jeg har gjort her. Da får vi to formlike trekanter. En 90-graders vinkel her, mellom treet og bakken, og pinnen og bakken. Og sollyset kommer inn med samme vinkel på begge to, så vi får en formlik trekant. Da kan vi sette opp et tilsvarende regnestykke som vi hadde i stad. Vi skal bare flytte litt her, sånn at det er mulig å se utregningen min når jeg skal sette den inn. Nei, nå blir det bare tull. Sånn kan det gå. Der. Her har vi utregningen. Vi utnytter da at det er to formelike trekanter som har tilsvarende sider. Høyden på treet og høyden på pinnen tilsvarer hverandre. Og de to skyggene tilsvarer hverandre. Høyden på treet, det kjenner vi ikke, så det kan vi kalle x. Og da må vi ha den tilsvarende siden på den andre figuren under, og det er høyden på pinnen. Den var 1. 1 meter da. På andre siden har vi lengden av skyggen til treet, delt på lengden av skyggen til pinnen. Så ser vi at på oversiden av brøkstreken her har vi alt som har med treet å gjøre. På undersiden av brøkstreken har vi alt som har med pinnen å gjøre. Så regner vi på samme måte som i stad. Vi tar 15 delt på 1,2 kan vi gjøre først, det er 12,5. Så må vi flytte, få bort denne eneren her. Det kan vi gjøre ved å gange den over på andre siden. Da får vi 12,5 ganger 1, som er 12,5. Det vil si at 3 er 12,5 meter høyt. Da håper jeg at dere har en god start for å regne med formlighet og lengder. Lykke til!